Nei, nå kunne få lese Nasjon, landbruksavisa. Litt uvisst om det landbrukspolitikken som pirrer nysgjerrigheten til grisene, men aviser uansett et populært rotemateriale. Ja, de mener de blir jo fornøyde, og grisene står og venter på om de kommer med aviser, og om de kommer med øy, så møter de i hvert fall opp og tar imot det. Som fagsjef for svin i Felleskjøpet er Margaret Fosseng opptatt av dyrevelferd når hun besøker norske svineprodusenter. I dag er vi til Halvor Moshus. Vi håper at mange kan lett seg inspirere av det han gjør i fjøset sitt. Jeg driver og klapper dem fram en gang i måneden. Da er de ute på luftetur. Jeg tar en par-tre binger hver dag. Og da er det så mye lettere da han skal ha dem fram, at både til veiing og hvordan han skal leve dem. Så får hun mer krefter og får beveget seg litt mer. Og det har han jo sett tydelige eksempler på i sykeavdelingen, som har vært skikkelig halt, og så får hun begynt å trene dem i ganger, så kjenner de seg der for godt noen dager. Her er vi i sykeavdelingen. Nå skal jeg strø, så jeg har klart noen binger. Om det blir noen syke griser, så er det lettvint å ta dem ifra. For meg er dyrevelferd veldig viktig, for jeg synes at dyrene skal være godt. Det er jo tross alt mat vi produserer. Og bruke tid i fjøset, det har jeg funnet er viktig, og det tror jeg har godt betalt for. Vi vet det, at god dyrevelferd gir et bedre fôrforbruk på grisen. En gris som har vondt et sted eller er syk på noe vis, han trenger mer fôr for å legge på seg en kilo. Og et bedre fôrforbruk vil gi en bedre økonomi til bonden. Så det er god økonomi i god dyrevelferd. Ja, først er jeg jo fjøset to ganger om dagen, da, og jeg er oppe i hver binge uansett, og har ikke flis. Og for morgenstid så bruker jeg godt med høy, og med eftan så bruker jeg enten det er bork eller aviser. Men jeg tror det er viktig altså, at den bruker litt forskjellig, for vi liker jo litt forskjellig pålegg på brødskiva. Vi vil ikke ha rødost hver dag, og det synes jeg er slik med grisen nå. Skal ha litt variasjon. Formbare rotematerialer som kan tygges er de beste for grisen. Og i tillegg til aktivisering er inneklima og god ventilasjon viktig. Grisen skal ha god plass rundt matfatet og rikelig tilgang på vann. Og vi vet at hvis en av de tingene mangler, så kan grisen bli frustrert, og det fører igjen til unormal adferd. Felleskjøpet har et tett samarbeid med norske svineprodusenter om fôringsstrategi og inneklima i fjøset. Fagpersonene hos Felleskjøpet kommer gjerne på befaring og gir råd om ventilasjon og inndørsmekanisering i tillegg til fôring. Nå skal de få litt format trivsel. Knask. Format trivsel fra Felleskjøpet gis på gulvet og stimulerer grisens utforskertrang. Den er lagd av to forskjellige fiberkilder, der den ene er med på å gjøre grisen god og mett. Og den andre effekten er en fiber som gjør at det får en bedre magehelse. Andre ting grisene er glad i er jo som en saltstein eller en plussvin mineralstein. I tillegg så selger vi en del aktivitetsleiker. Og dermed er det klart for avspark. God dyrevelferd, det handler jo både om fravær av stress og sykdom, og om å kan ha det artig å leke seg litt. Vi har fått den inne der, ja. Bra jobba!